Så nyhetene går her nå. Ja, men de har dekket til å gjøre fra Uzbekistan. Ja. Skikkelig klur ut hvordan de klarte å løse den saken. Ja, jeg skjønte det heller ikke. Oi, hva er det der for noe? Jeg vet ikke. La oss komme opp. Jeg tror det er kokain. Er det? Vi må ta noen prøver. Ja, la oss ha med. Kanskje det er noe spor her nå? Jeg sa hva mye. Ta med oss alt her. Kokain er et hvitt stoff som vanligvis inntas gjennom munn, nese eller blodåver. Det er et opphissende stoff som gir deg mer energi, og ble først funnet i Sør-Amerika via kokaplanten. Skjønner du hvorfor folk vil drive med sånn her? Det er skadelig, det koster masse penger, og det er ulovlig. Ja, men det er sånn, hvis du er veldig deprimert, så kan de gjøre deg veldig lykkelig med å ta drugs og sånn. Jeg vil heller ikke skjønne det, siden det er bare dyrt, koster, det gir deg ingenting tilbake for det. Narkotika påvirker hjernen i de samme stedene som sex og godteri. I tillegg til noen individuelle påvirkninger for forskjellige stoffer, de fleste stoffene gir enten avslappning eller et ekstra kick. Ja, vodka og øl, det er jo ikke like farlig som narkotika og sånn. Ja, men selv om det ikke er like farlig som det, så er det faktisk litt farlig for deg. På grunn av det kan ødelegge leveren din, det kan ødelegge mye mer annet. Det kan rett og slett ødelegge hele livet ditt. Ja, men det er jo lite sjans å dø av alkohol, sånn som du dør av narkotika. Ja, men selv om det er lite sjans for det, så er det faktisk en sjanse der for at du kan dø av det. Så du burde stoppe med dette med en gang. Nei! Sporene leder meg hit. Å, oh shit, hva skjer det? Narkotika tas vanligvis gjennom sniffing, sprøyter, eller blandes ut i mat og drikke. Hvis man tar for mye av noe, kan det resultere i en overdose og død. Og de opphissende stoffene er relativt farlige. Uff, jeg ringer på ambulansen. Hei, Willi. Hvordan har du det? Hei. Hva skal du ha i dag? Ja, bare med et glass vodka. Ja, det er greit. Ja. Så, går det greit med kona? Ja, ikke som alltid. Nei, hva? Hva med deg da? Er det noe spesielle? Nei, ikke jeg da. Bare med et glass vodka. Greit. Vent deg en gang da, gi meg en kasse. Jeg synes du har litt kola på meg da. Ja. Jeg tror du kan finne litt sjakstoffer, hvis du gjør det. Hva har du? Jeg tror at de skal vise frem. Hvordan? Alkohol kan svekke dømmekraften og forsterke humøret du er i når du drikker. Hvis du drikker ut av sinne, kan du ende opp med å gjøre ting kun i trass for en person du er sur på. Jeg vil finne dere. Så dreper dere! Hei du,
Du har hørt noen narkotikasalg, er det sant? Nei, jeg tror ikke det. Hold da, forresten så har jeg noe på lua der. Hva vet du om narkotikasalg? Jeg vet ingenting! Si det! Jeg vet ikke! Si det! Hvor og når skal de møtes? Si det! Hvor og når? Ok, si det. Ja, si det! Jeg i den barnehagen er borte klokka 12. Klokka 12? Skal være på møte. Narkotiske stoffer, både opphissende og avslappende, svekker reaksjonsevne og læreevner. Don't do drugs, kids!